Hest 360 har I dag tatt turen til det norske travselskap. Vi har fått med oss generalsekretær Svein Morten Buer, som ekspert på historien om trav og hvor Hest-Norge startet. Hvordan helt fra vi kjørte på isen til vi der vi I dag. Så Svein Morten, så det store spørsmålet nummer en jo liksom, hvordan var det det hele startet? Ja, det startet sånn. Det var rett og slett etter kirketid på søndager, da hadde man behov for adspredelse, og da gjerne på vinterstid, for da var isen blank og glatt, og da startet man å sette hverandre stevne, gjerne to og to, i skeider, sånn som man gjorde fra gammelt av. Dette egentlig en sånn fin challenge for oss I Hest 360, der, at det da da Märtha, og så det meg, og så det første mann over Sognsvann. Sognsvann I februar? Ja. Da det vintermarked. Ja. Ja, jeg håper hun tar utfordringen. Det var jo ikke bare lek og moro som hestene ble brukt til den gangen. Nei, altså lek og moro, det var fordi at man ønsket å vise at man hadde raske hester, men det var fordi at man trengte raske hester, og trengte gode hester, rett og slett, for at vi var jo et samfunn som I hovedsak bestod av primærnæring, med jordbruk og skogbruk. Der trengte man hester, og da trengte man noe til å dra etter seg. Og I byen så hadde man behov for det I forbindelse med frakt, altså trelasthandlerne som holdt på, som skulle ha tømmeret til skipene som skulle skipes ut, bryggeriene som skulle formidle varene sine, og så var det jo et stort rytterkorps, altså man brukte jo hesten I forsvaret, som var en stor bruker av hest, rett og slett. Vi snakker ikke fryktelig langt tilbake. Min far, under krigen, når gårdsgutten på Manglerud gård vervet seg til handelsflåten, så ble han spurt om han kunne ta over melkeruta, og han kjørte altså melk fram og tilbake til Manglerud gård, mellom byen og Manglerud gård, under krigen, og det liksom forrige generasjon. Så det var massevis av hester til langt ut på 50-tallet som vandret rundt I byen. Ja. Så hesten var egentlig et naturlig transportmiddel den gangen? Det var det, og I formålsparagrafen til travselskapet så står det at vi skal avle fram en for landet nyttig hest. Den står der fremdeles, og den har vært sånn siden tidenes morgen, rett og slett. Så den holder dere på enda? Den holder vi på enda, ja. For at den travsporten, den har jo kommet jo I gang, kanskje fordi at man ville gjøre noe mer enn bare å kjøre... Ja, så melk og brød, holdt jeg på å si. Det helt riktig. Også var det behov for å finne ut hvilke hester som var de beste, fordi at de skulle man avle på, fordi at det var nyttig for landet. Ja. Da trengte man å få satt opp noe regelsett og få dette inn I organiserte former. Ja. Og det var rittmester Jakob Meier sine ideer som på en måte ble grobunnen for dannelsen av det norske travselskap. Han var tilknyttet den kongelige ryttergarden. Og det var hans ideer som gjorde at man startet opp og etablerte det norske travselskap tilbake I 1875. Og da har man holdt på med sport siden da. Ja. Og I dag så jo liksom, kjenner vi liksom, for meg så det ordet V75 synonymt med trav. Ja. Men I dag heter det norske, det et stift? Det norske travskap en forening som bygd opp på akkurat samme måte som idrettslagene. Vi har ca. 15 000 medlemmer rundt omkring I hele landet, som medlemmer I travlag, som igjen medlem I forbund, og så det norske travskap sentral organisasjonen for det. Men vi står utenfor idrettsforbundet som en egen organisasjon, men vi rommer jo ganske mange. Ja. Og så det en stor næring, fordi at hesten sysselsetter ganske mange folk. Så det skjønt, ja. Så mellom 16 og 17 000 mennesker har sine inntekter knyttet inn til hestesport. Ja. Rikstoto kom først inn litt senere, fordi at det begynte med totalisatorloven I 1927. Fordi at da så man at man hadde behov for å få finansiert, nettopp for å få til dette med en målrettet avl fremover. Ja. Sånn, man trengte finansiering. Så I 1928 gikk det første totalisatorløpet I Norge, her på Bjerke Travbane. Som vi, I 1928? 1928, vi hadde 90-årsjubileum nå I år. Ja. Men da var spillet kun tillatt inne på banen. Ja. Og det var flere baner etter hvert som fikk konsesjon til dette.
Så etter hvert så hadde man behov for å få til et landsomfattende og et riksdekkende spill, og da ble Rikstoto etablert i 1982. Først med V6-spill, og så har det utviklet seg til i dag V75-spillet, som det store og som drivkraften og den store finansieringskilden til trav, galopp, men også til store deler av den andre delen av hestesporten. Gjennom Norsk Hestesenter, der det utdannes ridelærere og hovslagere og alt mulig. Ja, for det liksom, jeg selv så kom jeg jo inn i dressur og sprangverdenen. Mm. Og da var det liksom, følte jeg liksom at de som holdt på med trav, det var en egen gjeng, og så var det liksom sprang en egen gjeng. Men vi jo, hele hestesporten jo avhengig av Norsk Rikstoto og det spill, altså den omsetningen som kommer inn gjennom spill. Absolutt. Det man for kompetanseoverføring og for den utdannelsen som skjer. Og så vi avhengig av hverandre som grener, fordi at vi har mye å lære av hverandre. Ja. Og vi ser jo det at, jeg kan ta en hest som BB Sugarlight, som har hatt en internasjonal karriere. Den ble først ordentlig god når han fikk prøvd seg gjennom dressur en periode for å styrke hele muskulaturen, ikke bare de muskelgruppene som brukte i konkurransen, men også resten av kroppen. Ja. Mm. Ja, så krysses det jo, som du sa i stad, det krysses jo i forhold til næring også, i forhold til hovslagere, dyrleger etc. De jo avhengig av at både dressur holdes ved like, og sprang og vesteren, alle som driver med hest da. De yter tjeneste til hele næringen, uavhengig av hva slags gren det er. Ja. Vet man hvor, sånn cirka hvor mange hester som finnes i Norge? Ja, i dag så regner vi at det altså, for noen år siden, for cirka 50 år siden, så var det 250.000 snaut. Ja. Så sank det ganske dramatisk, og vi var nede i nesten 20.000 bare i en periode. I dag det oppe i 125.000 hester totalt sett, av ulik sort. Da det islandshester, det arabere, og så videre. Ja. Så det viktig for oss i Norge å ta vare på de fire særnorske hesterasene, og travselskapet har et spesielt ansvar i forhold til kaldblodstraveren. Kaldblodstraveren, ja. Den liksom deres på en måte. Ja, den står høyt i kurs. Ja, den står høyt i kurs. Det det man kalte for Gudbrandsdalshest i gamle dager, og som ble brukt i jordbruket, spesielt på Østlandet. Ja. Og da ble den ble brukt i to retninger. Da. En i jordbruket, hvor man utviklet en tungdør, den litt mer kraftig og som var godt muskelsatt. Ja. Men så hadde jo prester og doktorer og alle de som hadde behov for å komme seg raskt fra sted til sted, de hadde behov for en annen type hest, en litt mer lettbeint skysshest, og det er dagens kaldblodstraver. Mm. Så der den liksom kommer fra, altså? Der kommer så alt har en, liksom en historie? Alt har en historie. Ja. Ja, men hvordan har egentlig utviklingen vært de siste kanskje 5 årene? Liksom? Altså, du sa at det ble en dalende fra 250.000 hester. Hva var årsaken til det? Altså at det gikk ned så kraftig? Nei, det var en helt naturlig årsak. Det var altså motoriseringen av samfunnet. Og tungdøren for eksempel var jo den dominerende kaldblodshesten helt fram til midten av 70-tallet. Ja. Det var først da som traktoren ordentlig overtok mesteparten av arbeidet rundt omkring på alle gårdene. Så da var det en dalende tendens på hestepopulasjonen. Og så forsvant jo behovet til forsvaret, når kløvkompaniet ble lagt ned og så videre. Og dermed så ble det borte ganske mye hest. Men nå brukes den mye i fritidssammenheng for mange, til glede for mange. Ja. Og utviklingen positiv, eller? Ja, i hvert fall interessen for hest har vært positiv, totalt sett, hvis vi ser på det. Enten det i ridemiljøet eller det innenfor vår sport, så er det. Og så var du litt inne på hest da, at vi liksom litt avhengig av hverandre inne i hestesporten. Ja. Ser du noen sånn tydelige, er det noen 2-3 ting vi bør egentlig ta tak i? Nei, men det jeg ser da, det at jeg har sett på hestesenteret, når de som går på ridelærekurs kommer sammen med de som går på trenerskolen, altså for å bli travtrenere, og de snakker sammen, så får de litt aha-opplevelser i begge veier, fordi at de har litt forskjellig perspektiv inn, og så lærer de av hverandre, og det kan vi dra nytte av. Og så er det greit at vi på en måte, det hesten som utgangspunktet for det hele, og vi i utgangspunktet i en familie som har tette bånd. Tusen takk, Svein Morten, for at du tok tiden. Da, folkens, da vet vi det, at det å spille på hest, det gir et overskudd som da går tilbake til hele hestesporten.